Hvilken følelse er det, du lander med i dag? Nej, det er selvfølgelig en skidt følelse. Som jeg sa i går, så er den største umiddelbare nedturen i mitt fotballliv i forhold til at vi var veldig nærme noe som vi vet er veldig sjov å være med på. Hva sa du til spillerne nede i omklædningsrommet efter kampen? Ingenting. Det er ikke så mye å si. Du må bare opp på hesten igjen, men da blir ord fattige, så vi må bare opp på hesten igjen og prøve å ta Brøndby på søndag, så må vi summe oss og jobbe sammen. Det er svært å på en måte kunne trøste eller komme med direktiver sånn like etterpå. Hva er målet nå? Hvordan kommer I videre herfra? Det er et godt spørsmål. Vi må jo videre. Vi har en Superliga-kamp allerede på søndag, og det er jo, vi kan jo ikke legge oss ned og dø. Fotball er full av sånne ting. Takk skal du ha.